I en ny dokumentar om norsk-franske Eva Jolie snakker hun åpent om mannens selvmord. Filmen som skal vises på fransk TV om to uker kommer midt i den tidlige korrupsjonsjegerens lansering som presidentkandidat i Frankrike. Den røde premiereløperen er ikke på plass, men som alltid, det er de røde brillene og fotografene. Er du fornøyd med... Jeg veldig fornøyd. Du så menneskelig. Den menneskelige siden er veldig viktig, og hun veldig fornøyd. Så det veldig bra. Har du ikke sett filmen enda? Var det siffen også? Har du ikke sett filmen enda? Nei, jeg har ikke sett den ferdig montert. Det har ikke vært anledning bare til enda. Bare deler av den, men ikke alt. Nei, sånn på midten, ja. Det er førpremiere på en ny dokumentarfilm om politikeren, dommeren og privatpersonen Eva Jolie. Det hele begynner med seieren i EU-valget i fjor for det europeiske miljøpartiet. C'est sûr que je vais être élu. Un score pour Europe Écologie de 15-1, c'est du jamais vu. Interessen for Eva Jolie, som ble au pair i Frankrike som 20-åring, har eksplodert etter at hun lanserte seg som presidentkandidat. C'est la fête. At hushjelpen stiller til presidentkandidat, ikke sant? Det er bare en så vidunderlig klassereise. Slik at jeg tror det gir en veldig stor interesse og litt optimisme. J'appelle Eva Jolie. For det betyr jo da at om hun har klart det, så kan jeg også klare det, ikke sant? Så det tror jeg litt, det liker folk. Og så er det det, tror jeg også at franskmennene er eksotiske litt, og de liker det eksotiske i det. Altså, det er uhørt, ikke sant? Tørre å stille til presidentvalg når du er utlending, eller når du er fra utlandet, og du ikke snakker helt perfekt fransk, og du ikke har et perfekt intellektuelt livsløp. Så. Je ne coupe pas les liens avec les gens que j'ai aimés dans ma vie. I filmen drar hun hjem til Norge og til stedet der hun vokste opp på Grünerløkka i Oslo. On vivait là. Le dimanche matin, quand il y avait de la neige, avec papa, on sortait avec la luge et on faisait de la luge dans la rue. Det bildet jeg lider av, eller har lidd av, har vært å være en veldig hard kvinne. Og jeg tror kanskje at denne filmen her, den gir et sannere bilde av hvem jeg er. Hun åpner også dørene til sin oase på Atlanterhavsøya Île de Groix. Der skal hun finne krefter til to års fransk valgkamp. Du skal også tåle dette. Du skal tåle presset, du skal helse til det. Det er også veldig viktig å holde seg i form. Og det er ikke bare hodet som skal fungere, men også kroppen. Da er det yoga på øya, blant annet, som heter. Ja, ikke sant? Det er sport. Hva gjør du? Vanligvis så trener jeg bare litt i en sammen. Jeg løper litt ut og går litt. Og har liksom to timer i uka hvor du kan gjøre annet enn å holde politiske møter. Det var en nydelig film. Du syntes den var nydelig? Ja, vi ble jo beveget. Ja, altså, jeg var ikke klar over. Men du vet, du mestrer ikke følelsen, ikke sant? Du tror du kan snakke sånn abstrakt om Pascal. Hun har klippet, for jeg begynte å gråte. Jeg brøt helt sammen, men det har hun klippet bort heldigvis. Pascal var ektemannen til Eva Jolie. I filmen snakker hun åpent om hans selvmord i 2001, 3 år etter at de hadde skilt lag. Je trouve triste qu'il ne soit plus là. Et c'est triste pour les petits enfants qu'il ne voit pas. Et c'est sûr que il y a des liens absolument indissolubles entre lui et moi qui passent par les enfants. Et donc voilà, je suis heureuse aussi pour tout le bonheur que nous envoyons. Jeg beskytter meg ikke riktig nok. Jeg har en tendens til å svare veldig ærlig på spørsmål. Og det slo meg når jeg så filmen nå. Det var når du ser hele filmen, så blir det veldig intimt. Men på den andre siden,
det er ikke mange måter å snakke om et selvmord på, med alt det affektet det bærer med seg. Så tenker jeg at den skjebnen deler jeg også med mange, og at det at vi setter ord på det, kanskje også har en mening. Og hele dokumentaren om Eva Jolie kan du se her på NRK 12. oktober.